han spiller, spiller jo helt uten press annet enn det der at han ikke Norges mester ennå. For eventuelt nye serier, vi har snakket mye om den. Max Bedell er jo en, jeg liker å kalle det poker-bohem, reiser rundt i verden og spiller turneringer, og det som er interessant er at han spiller jo turneringer både med lavere innkjøp, sånn som denne her, 800 euro, og noen vil jo si at ja, det er jo ikke et lavt innkjøp, men det er jo det når du også spiller turneringer som koster 25 000 euro, 50 000 euro å være med i. Så, og det gjør jo Thomas Bedell spiller mot mange av de beste i verden her. Flopper enes to par, det er flørstdrag for Bedell. Går det check, check. Nå parret bordet seg på turn. Det er litt ergelig selvfølgelig for enes. Men Bedell, han byr. Enes skal vel ingen vei. Det er klart, nå er det jo kjedelig hvis Bedell hadde hatt ti par eller bedre her. For da hadde han spilt to bedre par enn det enes har. Ja, enes kan både call her og raise her. Altså 9-5 er veldig sterk her, fordi i teorien så altså, skal ikke Bedell ha så mange overpar fra small blind, men vi har jo sett tidligere at han faktisk kan ha det. Men jeg liker at han, det ser som han har raiser, og jeg liker at han gjør det også. Han gjør det 3,4 eller 3,5 millioner. Vaka kaster. Bedell sitter der med et flushdrag som han ikke kan være helt sikker på om er godt, hvis han skulle ville, for det er paret bord. Ja, altså, fordelen med raise her er at du får av Monica som har S-høy, hun kan ha kongedame, kongeknekt, konge 10, så du får av ditt en der som har to overkort. Og så spiller du mot Bedell sin range, som så å si aldri har 2x i rangen, så 9-5 er langt foran andre 9x, og så har han veldig få overpar i det scenariet her, og så denne gjør du ekket fra andre typer bluff, så kan du få value fra 5x, dame 10 hjerter som vi ser her. Og se på Bedell, han går over, han setter enes all wow. In. Og det er maks press fra Tom Axel Bedell. Og hva gjør du nå? Wow. Hva gjør du nå, Sigve Tellefsen enes? Her har vi ham. Ja, det er det som er tøft med Bedell, fordi plutselig så han har noen linjer hvor de fleste mennesker ikke har, rett og slett. Fordi de fleste spillere hadde jo ikke jammet her i det hele tatt. De hadde kanskje bare callet, bare sett om de treffer første draget sitt, eller om de treffer en dame eller en tier. Jeg tror ikke personlig enes kan folde her, eller burde folde her. Ja, det er lett å si det når du ser kortene, men det kan hende. Det er en sannsynlighet for at Bedell plutselig jammer S9, kongen 9, damen 9 for value her. Teller over her nå. Sigve Tellefsen, enes og Bedell, jeg vet ikke om han har fått med seg at enes liker ikke å kaste, har gjort flotte syn her gjennom turneringen så langt. Men her, i det du snakker om, det der at Bedell kjenner ikke på presset, så får vi, altså, dette her er presset på enes. Er en ung mann, og det er mye penger de spiller om i tillegg til titel. Ja, og så er et annet argument for oss å syne som på finalbordet er at hvis du caller nå og du har rett, så kommer du til å ta over chipledelsen, tror jeg. Og på finalbord så er det noe som er veldig viktig. I motsetning til, la oss si du spiller level 10, det er late track, da har det ikke noe å si om du er big stack. Det er ikke sånn at de andre kommer til å bare spille sin effektive stack, men på finalbord for future game, da, som man kaller det, så er det alltid noe man må tenke på. Hei, kan jeg faktisk ta over chipledelsen her? Fordi det er så stor fordel å være chipleder på et finalbord. Ja, altså, bare presisere, han vil ikke gå forbi Monica Baka, men han vil jo gå forbi Bedell. De to vil jo få litt reverserte roller, så at da vil det være Bedell som har det minste sterke. Monica Baka vil fortsatt ha mest, men dette er så viktig for ene, så da har han masse spillerom. Og dette her kan ta litt grann tid, altså. Det er som du sier, jo lenger han tenker her nå, jo mer tror jeg han heller mot et kast. Nå ser han nesten litt sånn rolig ut. Og ja, altså hvis han ikke tar over chipleden, så blir det jo litt annerledes, for da blir det på en måte det ikke et argument. Nei, Vaka vil fortsatt ha den ledelsen. De to, skal vi se, det er 39 mellom dem. Hvis grafikken stemmer, der kan det være litt avvik. Så Vaka skal jo da ha noe sånt som 36 eller noe sånt, okay. Ja, millioner. Har jobbet seg litt opp da, etter at hun var leder på 33, hadde vel 40 som all time high.
Men ja, men, altså, Bedel putter denne hånden her i tøff spot, som er en veldig sterk hånd. Så, altså, det kan hende at han enes hadde allerede foldet en annen nier i det scenariet her, og det er det som er tøft på finalbord når det er treveis, det er enda mener, men det er veldig mye spillet for, det er mange som følger med, og så videre, så at du blir rett og slett puttet i tøffe spotter, ja, selv med en så sterk hånd. Og det er jo denne paringen på turn som gjør at han vrir seg veldig nå. Hadde det ikke kommet paring der, så hadde han nok mest sannsynlig funnet frem til syden allerede. Vi må ikke glemme det at Bedell kan fortsatt vinne denne her, hvis det kommer hjerter på river, hvis da ene syner. Så frem til ikke... Ja, nei, han vil vinne med hjerter på river, for hjerte 5 og hjerte 9 er der ute. Det er jo det som gir Bedell flørstaget. Ja, altså, og han kan jo også vinne med en dame og en tier her. Det vet jo ikke Bedell, da. Men han har jo masse outs. Ja, han har jo fortsatt 31% mot en så sterk hånd. Så selv om ene skåler her, så er ingenting ferdig fra sin sånn. Ja, med brillene nå. Oi, verst. Og så syner han! Han syner Sigve Tellefsen Enes, og han må dodge 13 kort. Det er hjerter, det er dame, det er ti som slår ut Sigve Tellefsen Enes. Hvis ikke, så går han forbi Bedell på chipkanten. Det spiller ingen rolle hvilke hjerter som kommer, bare ikke hjerter 2. Ja, hjerter 2 er et godt poeng. Den vil ikke Bedell se. 16 kan vi ta. Det er den ruta 10. Han sa at jeg reiser meg her også i boksen bare for dette her, altså. Bedell trygler etter hjerter. Og her kommer det. Det er et S! Og Sigve Tellefsen en S! Wow. 32 millioner, ja, det er såpass mye, så han er ikke langt bak bakom. Men se på Bedell, han er nede på 6,6 millioner. Det er 11 ganger Storeblind, det er akkurat... Ah, ok, 12, nei, sorry, jeg var litt rast der. Det er 12-13 ganger Storeblind akkurat nå. Men det er jo sånn som man sier til nye folk, altså, jeg har lært det. Jeg skal aldri limpe, jeg skal kaste eller race. Det er forbudt å limpe. Og så ser jeg likevel at en som er garantert topp 3 i NM gjør det. Hvorfor gjør han det? Nei, altså det dreier seg jo litt om erfaring, og nå er det jo igjen blitt mer og mer vanlig å limpe knappen, for eksempel, fordi du vil ha posisjon etter flopp. Og det er mange andre grunner til å gjøre det også, og da blir man litt avansert. Altså, du skal høre til på Bare som snakket her, altså, det finnes mye limps nå i moderne poker. Men hvis man er en nybegynner, så gjør du livet ditt mye, mye lettere hvis du faktisk høyner, for da har du initiativet, og du er den som viser styrke før flopp. Men så kommer man til et punkt hvor det vil være en fordel å kunne limpe mye hender, men da skal du vite det at du limper ikke bare for å treffe kort og vinne på den måten. Du må se etter situasjoner hvor du kan stjele en pott utifra hvordan de andre agerer, og da er jo knappen for eksempel en veldig fin posisjon å sitte i, for da får du se hva de andre gjør før det er din tur til å agere. Men da skal du være veldig bevisst på bordteksturer, da, for å bruke et norsk ord, ikke sant? Hvordan floppen kommer, hva kan jeg representere i og med at jeg er limpet her, og så det er en del sånne ting, så du gjør livet lettere hvis du høyner før flopp, for eksempel, det er det vi snakker om. Så er det vel sånn med så mye annet at det er en del regler man i hvert fall skal følge i starten, og jo bedre du blir, jo mer kan du utfordre de reglene eller gjøre det på en annen måte. Ja, absolutt. Vaka som spiller opp på Enes sin storeblind med S4. Enes har knekt 10 og forsvarer, flopper et hulldrag. Vaka har stridflørsdrag, hun, for hun har kløve 4. Kan ikke være sikker på at... Hun er den eneste som har kløve på hånda. Vi vet at det er det hun har. Her ser vi, hun har både, jeg skal se, går check, og så kommer det kløver som treffer Enes på turn. Jeg tror Vaka kommer til å ta denne veldig forsiktig, stille og rolig. Hun kan, har to valg her, kan by, og åpner seg da for å bli bløffet hvis hun får kontra. Vi vet jo at Enes ikke har kløve på hånda, det vet ikke Enes, men det er 2 millioner. Det er vel egentlig sånn lite blokkbud. Får hun syn her, så tror hun varsomt. Kunne ha sjekket for å pottkontrollere litt, men nå er jo potten allerede stor. Det blir jo
tørre og større her, om tanke på stacken til Enis da, som den effektive stacken. Når blinde så høy som dette her, så det jo vanskeligere å potkontrollere også, når alt blir stort. Interessant å si at Enis har, en del outs, selv om Vaka allerede har truffet førsten, for hennes kløver så lav. Ja, det nettopp det. Og Enis syner, og da jo dette veldig skummelt for Vaka. Og hvis hun ikke fyller strifflørs, det gjør hun ikke. Det kommer jo parring på river til og med. Og da kan hun overhovedet ikke være sikker på at hun har den beste hånda her. Og kanskje Enis har en plan om å bløffe hvis Vaka sjekker. Det er også litt ubehagelig. Er dette en situasjon hvor du ville brukt et såkalt blokkebud-stig? Altså at du byr lite i front for å i håp om at den andre bare skal syne? Hun gjorde jo egentlig det på turn her. Og så går hun tungt når det parrer. Og her tror jeg vi må spørre, her tror jeg må spørre Monica om hvorfor etterpå. Det finnes sikkert noen gode svar på det, tror jeg. Jeg må ærlig innrømme at jeg usikker på hva det hun ønsker å oppnå med dette. Byr 8 millioner. Vi vet jo at får hun kontra her, så må hun kaste. Men ubehagelig situasjon for Enes. Han har jo ikke kløver, og han kan jo anta at Vaka har det. Ja, for det nettopp det at dette virker så tøft for Enes. Nå sitter vi og klør oss litt grann i hodet for Vaka. Enes hadde jo bare trengt en hun, ok, om det altså kløver konge, kløver dam, kløver ti, da begynner det å bli vanskelig. Som Vaka representerer jo kanskje en høy kløver her, høyere, mye høyere enn det hun har. Men hun kan jo ikke vite hva Enes har, og så er det det at det parret bord også. Enes må begynne å tenke sånn, hvis hun gjør dette her på parret bord, da må hun jo ha hus. Ja, kan hun ha 5-7? Sitter kanskje han og tenker. Ja, men hun spilte jo opp, hun åpnet jo før flopp, ja. Så han kan jo egentlig ikke sette henne på det heller. Altså ja, hun kan gjøre det som en random steal eller noe sånt, nå er det ikke random steal, men å sette press og gi inntrykk at hun har en bedre hånd enn det hun har i så tilfelle. At det kanskje heller, altså det som er sannsynlig med det spillet der, kan være 7 par eller 8 par eller en høy kløver. Ja, eller knektepar er jo ikke så veldig sannsynlig, da, i og med at Enes har blokker på det. For det vet jo ikke Monica, så hvis hun prøver å representere en sånn hånd, så har jo Enes en blokker som gjør det mindre sannsynlig at Vaka har knekter her, men ikke helt usannsynlig. Og så ber han om å få spredt potten. Han har ikke lov til å be dealer telle opp potten, han må ta det på øyemål også. Vi ser jo at potten er 20 millioner. Ja, dette her er utrolig interessant situasjon. Han sitter der med 2 par. Altså, Vaka har jo beste hånda her. Hvis han syner her nå, så løper han av seg 8 millioner til, og vil da være nede på 13 millioner. Tenker du her at han vurderer om han skal syne eller kaste? Eller om han vurderer om han skal kaste, syne eller gå all in. Nei, gå all in nå, det er ikke noe alternativ, sånn som han har agert. Og der kommer kastet, det skal han være glad for, at han ikke gjorde et hero call der. Vi har sett han gjøre hero calls tidligere i turneringen.